Plata heter From Mountains to Sand. Det sier jo noe om livssituasjonen min og om situasjonen I bandet. Det med at man bryter noe ned og så bygger det opp igjen. Og det føler jeg vi har gjort på den plata her. Det med låtmaterialet til den nye skiva henger jo så mye sammen for meg som låtskriver med personlig situasjon og ting som skjer. Jeg flyttet jo fra Oslo, ble sammen med ny kjæreste, flyttet til Trondheim. Hun har to barn, og det, alt det påvirker jo også musikken. Og et ønske kanskje om å lage litt mer, litt friskere, litt kortere, mer kanskje uptempo, litt gladere musikk enn I gamle dager. Det på en måte nyforelsket. Album. Jeg vet egentlig ikke om låtmaterialet denne her så veldig annerledes fra tidligere albumet, ass. Nei, man har jo fortsatt like lyst til å rocke, og det ikke noe med det, men låtene var kanskje vært litt mer catchy og poppa denne gangen her. Men sier vi faktisk spilte en album på en totalt ny måte for vår del, og hadde en produsent som fikk bestemme så mye som han gjorde, så har resultatet på skiva litt som det I dag, ikke nødvendigvis for at låtmaterialet enda mer poppa eller... Så lenge El Cuero spiller, så vil det alltid høres ut som oss, og det vil alltid være rock'n'roll, og det alltid... Selv om materialet kanskje litt mer poppa. So we roll, and we fall, and we rise, what lies beneath. Jeg synes vi har veldig mye spennende låter, og så har vi egentlig mye, det mye korte låter til å være LQ-er opp. Vi har, for første gang har vi virkelig gått inn for å arrangere og stramme inn og kutte ned. Det liksom låter som står I fokus, det ikke spillingen. Brynnar jo den som skriver låter, liksom. Det det han bruker tida si på. Det tar ganske lang tid å skrive, det tar ganske lang tid for meg å komme inn I en sånn stemning, og jeg fullfører heller aldri alt som jeg begynner på. Jeg fullfører jævlig lite av det jeg begynner med. Han vel ikke den fyren som bare skriver og skriver og skriver og har 50 låter. Han skriver liksom låter til et album. Og han skriver veldig bra under press. Deadline veldig bra ting å ha. Da man nødt til å gjøre ting ferdig. En låt blir jo aldri akkurat sånn som du hørte den for deg I huet når du skrev den. Med El Cuero så jo det jævlig bra, fordi de folkene så bra å spille og har så mye karakter I spillet sitt og har så personlighet I alt de gjør. Så det vil jo være umulig for meg å tenke meg til hva Tommy eller Blom eller Håvard kommer til å gjøre når de får en låt mellom hendene. Jeg tror vel aldri jeg har lagd låter til Cuero før som har blitt så annerledes på plate enn det som jeg har hørt for meg inni mitt eget huet når jeg satt og skrev det.